Stina, vet du hva den serien der kommer til å hete, eller? Nei. Ludvig og Stines Minecraft-eventyr, sesong 2! Sesong 2, hype! Oh my god! Så forslo det vannet. Hvorfor slo det vannet? Fordi. Det var ikke meningen. Unnskyld, jeg beklager. Bare for å si det sånn da, nå får jeg getting wood, for å si det sånn. Der, ja. Ja, hvis du sjekker i chatten, så har jeg allerede fått achievement til. Du har allerede fått achievement for getting wood? Nei, for noe annet. For open inventory? Ja. Ok, ja, men den har jeg også fått. Tror jeg, ja. Tror du er bedre enn meg? Jeg tror ikke, jeg vet. Ja, du er såpass. Hva er det for noe? Rented from server pro, free gaming hosting, get premium to remove ads. Og jeg stemmer fordi vi hoster på en gratis server. Du vet, man tjener ikke så mye på YouTube som det folk tror. Så, sånn er det da. Jeg får ingen profit, ja. Nei, men noen må bare være med. Noen bare jobber gratis. Ja, frivillig arbeid. Ja, du kan skrive det på CV-en din kanskje da. Hjelp en kompis med YouTube en gang. Hold på med det et par år da, kinda, så ja. Gratis. Oi, det er en hule inne i hula, eller noe sånt, jeg vet ikke. Huleception? Jeg tror ikke det er huleception, men det er nesten huleception. Du mekker stone, greit. Ja, trenger du pickaxe eller noe sånt? Eller ja, jeg gidder ikke å mekke pickaxe. Nei, ikke gidder å mekke noen wooden tools at all. Ja, sverd. Wooden sword. Ja. Det kan lettere du å få tak i mat. Ja, det er sant. Du kunne fått et steinsverd da. Ja, men du er såpass kjip og står der og graver stein alene. Ja, nå skal du ha litt stein da. Ta litt stein da. Yes, sånn, stikk. Sånn. Ta stein og stikk. Ikke se deg mer. Slutt å slå meg da. Du, Stina, jeg begynner å bli lei av at du slår meg ut, ass. Gjør du det? Faktisk. Uffa. Vet du hvor vondt det gjør, eller? Nei. Bry meg egentlig ikke, selv. Så vondt gjør det. Au. Fikk faktisk legit vondt, ikke sant? Ja. Jeg kommer til å leve i evig ryggen nå, ja. Sorry, ass. Sorry, ass. Det er ikke meningen. Så du har scarred me for life, eller det er deprimerende. Det ikke tro du er kul med det der Minecraft-achievements-greiene. Kan du gå over? Det er mitt! Jeg dreper deg. Jeg har steinsveid, ikke hip. Ja, men jeg er ganske sikker på at jeg har mer håp. Du bare ødela veien min nå. Jeg lurer for at du prøver å ta sakene med meg. Jeg tar ingen. Dette er den er mitt, fordi jeg skal bruke det på mine tools. Tenk meg det. Du er grådig, ass. Ja. Mitt er en egoistisk drikkunger. Åh, jeg har ikke prøvd det nye fighting-systemet i Minecraft enda, ass. Ikke heller. Det var sånn jævla cooldown og sånn drit når du slår og sånn, så det er skikkelig drit. Men du lærer det, da. Jeg har faktisk ikke spilt jeg har ikke spilt Minecraft på evig lenge, sånn vanilla, liksom. Ikke heller, jeg har spilt Feed the Beast den, da. Nei, jeg spiller ikke Feed the Beast lenger, eller, ass, så mye. Vet du hva, vi burde seriøst starte opp en Feed the Beast-server, og spille Feed the Beast. Det er så mye mer fun. Ja, det hadde vært kult, sånn Feed the Beast hype! Ja, Feed the Beast hype! Kanskje hvis folk kommenterer Feed the Beast hype i kommentarfeltet, så kan vi få det til en gang. Så den personen som har skrevet den mest kreative hypen, så kanskje vi vurderer det. Kanskje det blir en realitet. Ja, det spørs hvor mye hype den får, da. Men, ei, Stine, nå gikk du inn i hula mi, gjorde du ikke det? Nei. Ser sånn ut, ass. Det gjør ikke det for meg. Men du bare tok den, da. Du ser ingenting. Jo. Yes, det er akkurat det, jeg ser alt. Det gjør du ikke. Ikke alt, da, men det meste, da. Nei, tenk meg det. Nå skal vi bygge oss et shabby hus, liksom. Det kan vi. Vil du... Men skal vi bo sammen, eller skal vi bo hver for oss? Det var akkurat det jeg skulle spørre. Vil du bo sammen med meg denne sesongen, skulle jeg til å si. For det ville ikke det forrige gang. Det ville jeg ikke forrige gang, nei. Men hvorfor skal jeg gidde å ville det nå? Det er akkurat det jeg lurte på, fordi du har egentlig ingen grunn.
Nei. Bortsett fra... Det spørs om du har lyst til å være... Ok, vi kan roame... Wow, som... Vi kan roame rundt, og så kan vi finne ut, holdt opp å si, hva ting blir ut av, så får folk i kommentarfeltet velge hva vi kan gjøre. De velger om vi skal bo sammen eller ikke. Ja. Det synes jeg høres ut som en ganske kreativ og god plan. Så kommentarfeltet bestemmer om vi skal bo alene, eller... Hva for oss? Nei, jeg tror det. Ja. Enten så kan det være sånn at vi har det der kjedelige, eller ikke kjedelige da, men at vi har det opplegget med at vi bor sammen med felles alt mulig, eller så kan vi ha en liten konkurranse her. Liten konkurranse. Om hvem som bygger det fineste huset. Jeg vet ikke om vi gjorde det i sesong 1. Men da vant i så fall jeg da, sesong 1. Det gjorde du ikke. Nei, det gjorde du ikke. Huset mitt var så litt. Altså, vet du hva? Ta og show en replay back på det greiene der. Ditt var shit. Ok, ok. Mitt var vakkert. Vent. Før jeg viser det, så må jeg ha en genial intro til det, da. Mine damer og herrer, her kommer det kuleste huset noensinne lagd i Minecraft. Av Ludvig, hvertfall. Kjør klipp. Jeg digger det huset der, altså. Det er så sexy, ja. Det er ikke sånn at høner føder hvert 30 minutt. Jeg tror faktisk at det huset var genialt, ass. Du ser jo det at det ikke var noe fint. Faktisk så synes jeg det var fint, og så var det veldig sånn... Jeg vet ikke, jeg brukte forskjellige planketyper, og jeg var så stolt av det. Ikke ødelegg selvtillit, minst du. Jo, det er det jeg er her for, Ludvig, ikke å ødelegge selvtillit noen. Det er... Du kan bare forvente at vi skal være best pals forever. Det er sant, da. Vi hater ikke hverandre, liksom, men vi kan ikke være 100% venner mot hverandre, heller. Men i så fall nå, så får vi bare bygge oss en liten høtt over natta, i hvert fall. Ja, vi kan si det sånn at vi bare bor i hula her frem til folk i kommentarfeltet har bestemt hva vi skal gjøre, tenker jeg. Det kan vi gjøre. Så... Har du lagd furnace forresten? Ja, jeg driver å lage mat, jeg. Ja. Jeg ble litt sulten, skjønner du? Ja, sånn går det når du prøver å være bølle. Ja, og så hadde jeg litt lite liv også, da. Jeg lurer på hvorfor. Jeg også. Jeg kan... Det kan ha vært den der sommeren. Jeg må finne hula, jeg vil hjem i den verden. Nei, hvor er du egentlig? Jeg er ute og samler mat, ja. Åja, du er ikke i hula her. Jeg er en halv stack med... Åja, jeg ser det. Pork chops. Ok, men har du en eller annen planke til meg, eller? Det har jeg helt sikkert, tror jeg. Hvem hula er det du er ved? Bare vent 2 sek, så skal jeg drepe en creeper her. Før jeg sprenger og dør. Ikke spreng 7! Ikke spreng 7! Ikke spreng 7! 7! 7! Han døde! Det eneste som ble jeg. Resten av han var bare en raw matten. Det kom ikke ull ut av den gang. Han sprengte hula, mann. Farlig creeper. Jeg er her i den hula. Jeg er i en hula her. Hvor er du da? Hvor er jeg? Jeg vet ikke hvor du er. Den hula vi gikk inn i sted. Ja, det er mange huler vi har gått inn. Åja, den der hvor vi fant sammen. Ja, den som vi fant sammen og sånn. Zombien, ikke sammen, zombien. Ja, det med zombien, ja. Stemmer. Og så var det en creeper der nå, da. Da bor vi her imens. Du må sette opp lys, da. Det er akkurat det jeg drømmer, da. Derfor jeg trengte wood, fordi jeg drev og lagde fakler, men så gikk jeg tonnen, da, for planker. Er du dårlig Minecrafter, du, da? Dårlig? Nei, jeg er bare ikke forberedt på at jeg må gå med planker hele tiden, da. Dårlig Minecrafter, du, da? Er det sånn alltid vær forberedt på ting? Du vet, når man går på speideren, så er man alltid forberedt. Og du vet at det der sa du i sesongen igjen nå? Det gjorde jeg, vet du. Jeg orker ikke å finne frem det, så ikke si kjørklipp, da. Kjørklipp. Faen. Stine er alltid forberedt. Speider. Altid beredt. Det er skikkelig dritt å redigere det greiene her. Ja, synd for deg. Helt ærlig. Sånn, Ludvig... Jeg lager meg et lite rom her. Oi, det er stronghold der! Eller sånn, hva heter det? Ender-portal-ting? Nei, sånn der revine-ting.
Herobrine Cave? Herobrine Hule, ja. Ja. Akkurat det der. Fant du Herobrine? Nei, jeg har fått gelett. Nesten marr, ass. Indeed. Hvertfall noen... Det lager jo en søteste del. Jeg klarer ikke å fighte i det nye Minecraft. Combat-systemet er jo helt på trynet. Ja, det er rart. Det er det. Det er uvant. Og zombie-motherfucker her også, jo. Gå vekk! Gå vekk! Vi kan ha det her. Ut av hula mi! Ut av hula mi! Gå vekk! Tror du de er noe, vet du? De tror. Det er bra de ikke vet. Ja, de vet ikke at de er bare shit! De har ikke vært noen ting. Dude, vær litt mer open-minded da. Greit da. Ikke vær så... Bare negativ, transynt dritt. Jeg trodde du skulle si negativ transe. Neida, hvorfor ler du? Mener du på... Du bare ble helt borte. Mener du på hæ? Mener du på at det å være transe er morsomt? Om det er morsomt, nei. Ja, siden du begynte å le. Nei, jeg tror ikke det er så morsomt. Jeg vet ikke. Nei. Jeg er ikke i transe, så jeg vet ikke. I guess. Men det er sikkert gøy for de som er det, jeg vet ikke. Gøy og gøy. Du ass. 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 Sånn er det ass. Iblant ass. Men bare iblant. Herregud, den plassen her. Vakker. Hvilken plass? Her oppe. Ja. Her borte altså, ganske fint. Nei. Ikke like fint som her. Skal vi bo i den shabby hula her? Ja, frem til at den bestemmer seg hva vi skal gjøre for noe. Er det her liksom rommet du kom opp med? Ja! Er det her det er fint? Her er det fint. Se! Vi finner en din drittplass. Stygg tapet! Du har stygg tapet og sånn. Det er sånn... Det er ikke... Det hadde vært greit hvis du hadde at den veggen her hvit, den her grå og sånn, men her sånn er det liksom hvit, grå... Det er en work in progress. Kan du la være? Greit, greit. Stikk og finne en annen plass å henge. Så liksom... Så liksom... Jeg får ikke lov til å være her inne her. Det er liksom Ludvig-fri zone. Ja, for nå så er det Ludvig-fri zone. Hæ? Hva sier du til det her da? Hæ? Hæ? Vet du hva? Gå inn en gang til da. Jeg gidder ikke, ass. Jeg skal ned meg. Gå en gang til, da. Hva heter det nå? Men nå fikk jeg tillatelse av deg, da, så nå er det greit. Du sperrer meg inne. Men det er greit, da. Bare gjør det, du. Jeg har jo noen plan. Slutt å grave deg ned, Fredrik. Ja. Du er på... du er en drittsekk, da. Ikke slå meg! Ikke slå meg! Du skal dø! Nei, ok, unnskyld! Ok, unnskyld, unnskyld! Jeg forventer at du bruker ditt kål til å ta og smelte stein. Stein! Nei, du har allerede... Du har allerede masse forskjellige farger her. Nei, jeg skal ikke ha noe kobbelstånd her. Har du, ja, du har... Smoothstone. Du er faen av kravstoplass. Du. Da, sånn, jeg satt ut en furnace til, fikk jeg lov til det? Ja, bruker du ditt kull? Ja, hvis jeg har noe kull. Hvis jeg finner noe. Du, ass. Skal jeg bruke det? Gjør det. Her var det jo ganske mørkt, da. Oi, au, jeg brakk et ben, jeg. Jeg er så uforsiktig. Jeg håper du dør. Nei, det gjør jeg ikke. Ok, nå har jeg kullet mitt. Jeg måtte ned. Jeg måtte faktisk gå hele veien ned for å finne kullet mitt. Som jeg hadde i furnacen min, liksom. Og så måtte jeg tilbake. Sånn går det når du driver og beller på kullet. Jeg trenger bare 6 biter, da. Ja. Ok, så resten får du ta på ditt kull. Ja, ja. Ja. Så bare... Fair deal. Den er grei. Mmm... Jeg tror ikke jeg er så veldig... Spis den her. Spis den.
Hva er det for noe? Zombiekjøtt? Ja. Vet du hva? Jeg skal være gæren. Og vet du hva? Vi skal avslutte episoden med at jeg spiser rotten flesh. Er du gal? Ja. Bare følg med nå. Ok. Jeg ble syk. Wow. Du ble syk, du var ikke en av dem heldige. Yes, ja, jeg har blitt ordentlig syk i dag, så skal jeg hoste litt på deg og sånn. Nei, ikke. Ut, ta alle basillene dine en annen plass. Med den hostingen så er det på tide å avslutte episoden, er det ikke det, Stine? Det gjør vi. Så da er det viktig å trykke liker og sånn, er det ikke det, Stine? Jo, det er veldig viktig å trykke abonner. Eller abonner. Hei, jeg heter Nemo. Abonner, ikke abonner. Abonner. Ok, du skal abonnere, og så skal du trykke på likere, abonnere, likere, og kommentere om hvor vi skal bo. Ja, kommentere hvor vi skal bo. Om hype! Hype! Kanskje Feed the Beast hype! Bare kommenter Feed the Beast hype, hvis du vil si Feed the Beast med Ludvig og Stine. Hype! Hype! Ok, vi snakkes. Adjø. Adjø. Men hva skal hete Ludvig og Stines Minecraft-eventyr sesong 2? Du burde ta den på nytt. Legit. Ok, jeg skal ta den på nytt. Så skriv det opp en plass du, så du kan lese det. Nei, jeg skal ikke. Jeg kan det i hodet nå. Ok, hør da. Okay. Here we go!